var kanskje ikke så lurt å drikke opp alt vann og spise opp all maten I går kveld. So, where are you from? I'm from Nasa France. Nasa France? Yeah, close to Lille, student city in Nasa France. Okay, and you're going to Moscow? Yeah, that's right. I never biked before, except for 3 weeks now. So, yeah, I didn't have any training, so I just beginning, you know. Well, you look strong. We made a friend. Jeg bare skal fikse den veien, sånn at det ikke skal bli så mye hull for oss. Yes, nå har I hvert fall Tvalle fått en ny bestekompis. Sebastian fra Frankrike. En sånn her dude som 20 år yngre enn meg og snakker med en sånn fransk aksang. Han skal sykle helt til Kremlin av alle ting. Men det får bare være. Når vi kommer frem til Kiev, så da skal jeg møte en av mine beste venner. Ragnhild Lund, og hun super Liverpool-supporter, og ikke bare det, men hun har skrevet flere bøker om Liverpool. Så da kan han drømme om han der Sebastian fra Frankrike så mye han vil.